Hei, Kristian Sivertsen, daglig leder i Viknes Båt. Med meg her har min bror, som er sjefsdesigner og naval arkitekt hos oss. Og han skal gi dere en full walkthrough på nye Viknes 10. Hei, mitt navn er Gisle Sivertsen. Jeg jobber som båtdesigner her på Viknes Båt. Og nå tenkte jeg å vise dere rundt i nye Viknes 10. Vi begynner med vinduene inn i kabinen. De har vi trukket inn, så de står beskyttet, og de kan være i lufteposisjon, selv når det er skikkelig vestlandsvær. Det neste jeg vil vise, det er jo sideporten. Herfra så har du veldig fin adkomst inn på akterdekk og utvendig styreposisjon. Og du kan også gå trygt og fint framover på brede, gode skandekk. Du har en sidedør, direkte tilkomst til innvendig styreposisjon. Videre har jeg lyst til å vise dere frem på bakken. Lengst frem så har vi laget plass for værtette tauluker på hver side, styrbord og babord. I midten så har vi laget en løsning hvor man kan vippe ut et bøyspyd med en teleskopisk stie. Og dette er da standard på Viknes 10. Vi har også laget plass her for en LED-bar, for de som skulle ha ønske om det. Nytt på V10 er en sittegruppe som man enkelt kan vippe fram og ta i bruk på finværsdager. På hardtop har vi mulighet til å montere solcellepaneler opp til 600 watt, fordelt på 4 paneler. Helt akta har vi tilsvarende løsning som på andre Viknes-modeller. Det er ankeret som er felt innunder badeplattform, som gjør at man beveger seg veldig trygt når man skal gå på tvers av badeplattformen eller gå i land på babords side. På selve plattformen så har vi laget en luke ned til et stort godt stuerom. Her er det plass til to store kulefendere og en litt høyverk. Helt akta så har vi laget en dedikert plass til en nyutviklet David-løsning, som vi ikke har montert på denne båten, men som vi kommer til å vise dere ved en annen anledning. Nytt på Viknes 10 så har vi da laget noen store gode trinn opp til skandekket her. I de trinnene så har vi på styrbordsiden laget plass til en fender og landstrømskontakt og en eventuelt utedusj. Vi har også lagt rette for at man har dieselpåfylling under disse lokkene, så de står beskyttet. På babordsiden har vi plass til to fendere. I de nederste trinnene har vi laget plass til tauverk. På det nedsenkte dollbordet så har vi også laget en luke med plass til fender, tauverk og påfylling av vann. Alle utvendige luker på Viknes 10 er drenerte. Det var viktig for oss å ivareta en fleksibel kalesjeløsning, sånn som vi har på våre andre modeller. På denne modellen så har vi laget et nytt og enkelt strammesystem, som gjør at kalesjen blir tettere enn noensinne. For å bevare vinduene lengst mulig, så har vi lagt til rette for at man kan rulle disse opp i en parkert posisjon i topp. Som på andre Viknes-båter så har vi et stort romslig akterdekk med utvendig styreposisjon. Vi har også integrerte benker med masse lagringsplass. I det fremste rommet har vi laget plass til to 5 kilos gassbeholdere. Det er dobbelt så mye som i varmemodeller. Kalesjetaket er elektrisk, åpnes og lukkes med et tastetrykk. Det er også to lag med duk som reduserer varmetap, og du får også den hvite, fine, innvendige duken i taket. På styrbordsside har vi laget to store skap. Det fremste fungerer som et tørkeskap. Under dekk så står det i denne båten en Janmar 440 hester på strak aksling. To dieseltanker på 350 liter hver, 140 liter septik, og det er ellers masse lagringsplass. Nå beveger vi oss inn i båten. Her har vi valgt å levere en tredelt skyvedør som skyves mot babord. Dette, kombinert med et helt senkvindu foran utvendig styreposisjon, gjør at du får det til og med sømløst mellom inne- og uteplassen. Her har vi lagt plass for en stor og romslig pantry med dobbeltvask, gass-keramisk koketopp, kjøleskuff på 85 liter, og vi har også en integrert gasskomfyr. Stort og romslig overskap, 7 skuffer og stor benkeplate. Under dørken finner du vårt største stuerom noensinne, med hylleoppbevaring tilpasset Smart Store. I hardtop har vi en stor glassluke på tvers. Den er elektrisk åpningsbar og har også plissegardiner som standard. Ved førerposisjon så har vi et ergonomisk og behagelig sete som kan reguleres i lengderetning. Herfra så har vi god oversikt i alle retninger.
Alt av brytere og betjeningspaneler er i umiddelbar nærhet, og sidedøren gir enkel adkomst ut til skandekken. I VTI så løfter det vennbar å sette seg når man vender det. Dette gir da to passasjerer veldig god utsikt. I salongen så har vi da et åpningsbart vindu man kan sette i lufteposisjon. Stort klaffet bord med barskap under. Og i pantry er det en integrert TV-løsning. Her så har vi også plass til 5-6 personer. VTI har 5 sengeplasser fordelt på 3 kabiner. Helt akta i salongen så har vi nedgang ned til den første kabinen. Her finner du en enkeltseng på 85 cm bredde og 2 meter lengde. På denne modellen så har jeg valgt å sette inn dører ned til forskipet og ned til akterkabinen. Dette har vi gjort med tanke på sikkerhet og for å dempe støy under fart. Nå står jeg i gangen i forskipet. Her kan man lukke døren for å skjerme og gjøre det til et mer privat område her i forskipet. Trappen i seg selv er trygg og god å gå i. Og vi har også laget et oppbevaringsrom i denne. Vi har også laget et stort stuerom ned under dørken. Inntil barbordside så har vi toalettrommet. På styrbordside har vi en stor romslig dobbeltkabin, mens vi da helt fremst har massive cabin. Toalettrommet er veldig romslig for en båt av denne størrelsen. Egen dusjzone med glassvegger. Åpningsbart vindu for god ventilasjon, masse lagringsplass, stort speil med god belysning. Styrbordkabin er stor og romslig. Her er det en stor dobbeltseng på 1,40 m x 2 m. Det er sittepuff, det er masse skapplass, og det er et åpningsbart vindu for bedre ventilasjon. I forkabinen så er det stor og god plass. Her har vi 2 store skap, 1 hengeskap og 1 skap med hyller. Under sengen så har vi masse oppbevaring. Det er åpningsbart vindu både på styrbord og barbord og i takluken. Sengen er senket, sånn at det er enklere å komme seg inn og ut av. Og du har god takhøyde når du sitter i sengen. Da har dere fått en grundig gjennomgang av årets store båtnyhet fra oss. Vi håper dere liker den like godt som vi gjør. Lik og del gjerne videoen, og hvis du har noen spørsmål, legg det inn i kommentarfeltet under.